I dag tenkte jeg at jeg skulle vlogge en rideøkt der jeg rir Nita. I dag så tenker vi å ri intervaller, siden det ikke er mulighet for å ri på ridebanen. Da er jeg i stallen, og da skal jeg bare inn og hente Grima og det til Nita. Så skal vi begynne å sale opp og gjøre det. Jeg skal ikke møkke her, fordi det er plikta til hestefolka, som har hesteplikt på internatet. Så jeg føler meg ganske heldig som slipper å møkke og sånt her. Nita! Kom! Da er Nita bundet opp, og jeg skal gå hen til utstyrene. Så skal vi begynne å stale opp. Sunset stole the lights, the colored in your eyes, and everything inside was lost in silhouettes. You're lost in silhouettes. You're lost in silhouettes. Light it up and let it go. Don't you see that you're not alone? Dere skal sette meg på, og så filme jeg videoen. Anita! Vil det bli gøy? Thank you.
på vei til å skritte etter en intervalløkt, og jeg vil si nytta blir bare bedre og bedre med intervallen.